Skjærgården Gartneri er pionerer på bruk av biokull i matjord. Da lager vi biokull av treflis, som vi senere skal blande inn og lage mer levende matjord. Det ser bra ut. Det er hektisk aktivitet på gartneriet i Åsgårdstrand. Det produseres kontinuerlig biokull av treflis. Samtidig jobber flere titalls personer på jordene med såing. Et stykke unna ligger komposten og godgjør seg. Sånn som det er i dag, så driver vi landbruket med jordforbruk. Vi må drive med jordbruk. Matjorda må bli bedre og ikke verre ettersom vi bruker den. Og biokull er et av de verktøyene som hjelper oss å lage mer levende matjord. Biokull kan bidra til å forbedre matjorda. En annen viktig effekt er at karbonet i kullet blir lagret i jorda. Som du ser bak meg, så har vi hestemøkk og flis og grønnsaksavfall. Og konseptet, det nye konseptet, vil være å blande inn biokull inn i den komposten. Og det vi kan forvente som fordel er at vi kan få til et bedre struktur i komposten, mindre drivhusgasser, som er også et ulempe med kompostering hvis det ikke snud ofte nok. Forskerne ønsker at flere skal ta i bruk biokull, både av miljømessige grunner og som et middel for å forbedre kvaliteten på jorda. Biokull er jo et biologisk karbonlagringsmetode som kan ha stort potensial naturligtvis, for det lagrer karbon i mange hundre år, opp til tusen år. Og med store mengder og store volym råstoff så kan vi ta ut ganske mye CO2 ur atmosfæren og lagre det som karbon i jorda. At vi kan lage mer og bedre matjord ut av ressurser, ubrukte ressurser rundt på gården, det synes vi er virkelig spennende. Du ser jo at dette her er bra. Det er ikke noe tvil på det.